VGs store oppslag om nedlasting av barnepornografi har engasjert og ikke minst provosert. Når politiet sier de mangler ressurser til å stoppe dette, samtidig som de arresterer folk som plukker fleinsopp, da reagerer vår neste gjest. Inger Sadeg, advokatfullmektig I advokatfirma Ellen. Velkommen skal du være. Du la I helgen, vi skal vise, dette ut på Facebook. Hvorfor gjorde du det? Nå det nok. Fordi jeg har lenge tenkt at Facebook, at prioriteringen I politiet feil. Og så var det vel at jeg dro de to som eksempel, og at de tok mot hverandre, det helt tilfeldig, men det var bare et eksempel på en systemfeil I samfunnet, hvor vi har veldig høy oppklaringsprosent på sånne små victimless crime, som jeg kaller det, som da forbrytelser som ikke har noe offer, ikke påfører noen en skade. Og så har man lest flere ganger at politiet henlegger saker på grunn av manglende ressurser. Mm. Og så ser man samtidig at de drar ut I skogen og plukkes opp. Mm. Så det mange som har misforstått og mener at så skal ikke politiet håndheve loven sånn som den satt. Og det ikke det jeg mener, men så det, akkurat det sopptilfellet fikk veldig mye fokus og ble liksom hovedoppslaget, men poenget mitt at det virker som politiet prioriterer å oppklare narkokrim, små forbrytelser, fordi de veldig enkle å oppklare, og det gjør det lettere for dem å holde måltallene sine. Ja. Fordi at det som skjedde rundt disse veldig alvorlige avsløringene, og det kjempearbeidet VG har gjort ja. Over lang tid, ja. Det at da Kripos og politiet sier at nei, vi har ikke tid ja. Til å etterforske disse sakene, vi har ikke tid til å gå inn I de. Ja. Og kan du si litt om hvor alvorlige disse sakene Ja, altså, jeg ikke spesielt innsatt I barneovergrep som sådan, så det blir bare uttale meg som privatperson. Ja, ja. Men det jo snakk om barn som blir misbrukt, som blir kledd av og ulike ting. Og det veldig mange som ikke forstår at bare ved å se på et bilde av et barn som blir misbrukt, så bidrar de også. Det mange som sier, ja, men skaden jo allerede skjedd. Jeg gjør jo ingenting. Det ikke tankekriminalitet. Men jeg prøver å forklare at ved å se et bilde på nytt igjen, eller en video av et barn som blir utsatt for overgrep, så utsetter jo de det barnet også. Altså hvis et bilde av meg hadde kommet på avveie, så skulle jeg jo helst sett at ikke alle dere så de bildene fremfor at dere gjorde det. Og det betyr jo at dette jo barn, spedbarn, det barn helt ned I toårsalderen, som kan få et ødelagt liv, og så står politiet og Kripos I den andre enden, ja. Og ikke har ressurser da til å gjøre det, men så bruker man tid på for eksempel å narkokrim og fleinsopp og ja. Så har vi jo akkurat fått et hundepoliti ja, ikke sant så det bra med hundepoliti men, ja. Men man må prioritere der det viktigst der samfunnet trenger det mest og det voldsforbrytelse familievold og det voldtekt og det vinningskriminalitet ja. Som har veldig høy uoppklart prosent, mens narkotikaoppklaringen har vi veldig gode tall på og Oslo når som cirka måltallene hvert år Men drar du bort narkotika fra potten, og det har også hørt foreslått fra politijuristene, at de burde ikke ta inn de måltallene, for det gjør at politiet prioriterer I den retningen. Hvordan har responsen din vært på dette? Den har vært 95% positiv. Så det noen som illsint, som har hengt seg opp I barnepornografibegrepet, men det mener ikke jeg noe om. Altså, de mener det favner for vidt. Jeg mener ikke at politiet skal ta noen som ikke har gjort noe begrep. Jeg mener at de skal ta og prioritere de som har gjort noe gærent. Men for å poengtere at dette betyr så mye for deg, så har du også gått ut med et tilbud. Ja. Forklare hva det for noe. Jeg sa det først på Facebook, og så I et innlegg, og så havnet det på forsiden av Dagbladet, så nå, hvis jeg ser det på, TV, da kjenner jeg at jeg må si opp jobben min, men jeg tilbyder meg å forsvare alle fleinsoppplukere gratis, hvis de ble tatt, og ikke ville veta forelegget. Ja, du har altså da foreslått, eller sagt, at jeg skal forsvare gratis alle fleinsoppplukere. Ja. Det da for å avlaste? Dels det, og dels for å vise at jeg synes politiet heller burde prioritere ressurser på overgrepsbilder av barn og den type ting som viktig for barns rettssikkerhet og for samfunnet sin rettssikkerhet som sånn. Ja. Interessant, Inger. Det jo det. Ja, kjempe. Altså, hvor prioriterer vi hundepoliti, fleinsopp, når for eksempel man får sånne saker
der politiet sier at ikke man har tid eller ressurser til å gå inn i disse voldssakene mot barn? Eller det skjer stadig vekk. Hva sa du? Det skjer stadig vekk. Mm. Jeg bare redd for at hvis vi får enda mer penger inn, at de også brukes på narkotika og oppklaring, i og med at det forholdsvis lette saker å oppklare. Det bare gå ut i Brudgata og ja, ta vid han. Liksom. Så, mm. Ja, det kan hende det blir mye fleinsopp på deg de neste ukene. Ikke fleinsopp, men fleinsopp klienter, kanskje. Jo, fleinsopp. Håper det blir det da. Hele Ludvigsen, du på plass. Ja. Det skjer ting i nyhetsbildet i dag også. Det gjør det. Mange